sent ute selv om man kommer klokka 7, da. Når du sa alt? Den er ikke sent ute selv om man kommer klokka 7. Akkurat. En ny dag i Ringbu. Og klokka hun er 06.59. Og det er litt spesiell klubb, kan du si. Søndagsmorgen klokka 7. Eller godt før 7. Da er det bare å begynne å fly. Stakkars, stakkars dem som bor rett bak her. Her også er innflyringen vår. Over til etappen der. Inn der. Å oh, nei, å oh, nei, å oh, nei. Ja, men det har vært store fordrag. Det hadde jeg alltid kjennet begynt å se et lek ut. Ja, men... Ja! Kokkebas som skal prøve stikken sin. Trikset. Big triks. Og så har du fått Transformers-sender nå. Ølløvkanaler, Jonner. Ja, flyg fint. Drømmemodell. Ja, det er klart da. Du har trimmet her. Ja, så høyre er det bare til det. Hæ? Så høyre er det bare til det. Og høyre, ja. Er det OS 160? Ja. Det er for at det er høyere for takt, vet du. Så blir det ikke å ha det her. Fin måte da, kokken! Jeg gidder å se på filmen. Å fy faen, det er ikke som du har røkeanlegg. Har du Sullivan-pumpe på, eller? Ja. Knife edge, kokken. Knife edge. Nå, kom igjen! Ja, ja, ja. Du er jau. Han fer mye opp og tæller som en egen... Ja, hva? Så fine lander da! Og passer deg! Passer deg? Står... Hvorfor rygga da stod du av? Ja, kjempesnill! Han rygger, tilåten rygge. Ja, ja. Glemme eldre fly og helikopter, Alf. Jeg heter det, skjønner du. Virka... Ut av skrytet for hardt, så virka han stabil. Hvordan gyro har du? 401 gyro, ja.
tur. Ja. Og kalamato. Kalamato-test. Ikke på gassen nå, på første landinga, om det, hvordan turtar det, så skal det fortsatt sitte. Stoppe sikkert. Hater seg stagga, altså. Perfekt! Superfort landing! Ser du hvordan steile? Jævla fin. Det var fin på tomgang. Stilt da, gutt. Ses nå! Spill litt musikk da. Det er music bass. Det er leke for voksne menn. Det da der er ekkelt da, vet du. Tomme bass. Cessna Vilga Hybrid. Ok. Tobbe, ses nå. Oi! Helvetes jula på seg Cessna. Ja, det var ikke lange flyturen. Hva propellen din som datt, ja. Har du flere? Ja. Jeg hater Cessna jul. Å ja. Den var bra at den glatt over. Ja. Det er nesten som en av jetten min. Ja, veltesjøsna. Veltepetter. Ja, nei, ny propell. Ny propell. Take two. Der ja. Oi. Åååå. Er det dårlig vann? Propellen er jeg trøtt på. Det var full gas. Oi, oi, oi! Nesten isotermatte! Fikser det du!
Parkering. I Ringebør. Ringebørs stil. Flyg fint som en Decathlon skal gjøre. Super Decathlon. Det var en passende nødlanding. Ok, her er litt pauseunderholdning. Igjen. Igjen. Vanske å få dere begge to, så dere må ha litt nede i gardinaen. Nede? Nede i stikkordet. Også er det vanske å zoome opp nå da, eller fokusere. Cloud action! Nå har vi ikke ordet nå. Oi! Så du den? Den var nede i baken! Nå kommer den altså, nå kommer den hardt! Nå kommer den hardt! Jeg var litt skeptisk. Masse skeptisk. Nå er det ille. Har du tent på sigaretten din? Bra ut ur flaugen nå, altså.